I dag blir Joe Biden USA sin 46. president. Etter å ha prøvd flere ganger, så blir han nå USA sin eldste president noensinne. På den ene siden så er det jo veldig vanlig at en vicepresident går videre til å bli president. På den andre siden så føles dette øyeblikket i amerikansk historie noe uvanlig. USA har jo vist seg, synes jeg, fra sine verste sider de siste fire årene. Og de underliggende konfliktlinjene som har ligget i USA siden 1776 og før, har boblet opp til overflata. Heia frem til dels av USA sin 45. president. Etter at USA fikk sin første svarte president i Barack Obama, så fikk jo USA da en Donald Trump som hadde brukt 10 år på å delegitimere Barack Obama. Sånn sett er det noe poetisk i at det er Obama sin vicepresident, Joe Biden, som nå tar over for Donald Trump og nekter han en ny periode. Og med seg har Biden en sans for historie. Biden var altså da vicepresidenten til USA sin første svarte president, og han tar nå med seg Kamala Harris, USA sin første kvinnelige vicepresident og USA sin første flerkulturelle vicepresident inn i Det hvite hus. Og nå innsettes de altså på et prekært tidspunkt i amerikansk historie. Ingen president har møtt så store utfordringer, i hvert fall ikke innenrikspolitisk, siden Franklin Roosevelt tok over i 1933. Fordi dagen i dag er en viktig dag, så publiserer tidsskriftet Internasjonal politikk et spesialnummer om USA. Det er åpent tilgjengelig på nett for alle. Jeg er så heldig å ha med meg bidragsyterne til det nummeret i dette seminaret. Og vi skal diskutere hvor USA går under Biden, både innenrikspolitisk og utenrikspolitisk. Så først så vil jeg jo gjerne da ønske velkommen til sjefsforsker Bjørn Olav Knudsen ved Forsvarets forskningsinstitutt og førsteamanuensis ved Nord universitet. Det er en lang tittel. Veldig lang tittel, tusen takk. Og din medforfatter Kari Tvedtbråten, som også jobber ved FFI, men som nå er ved Romerike Revisjon. Og så vil jeg ønske velkommen til Johannes Rød, førsteamanuensis ved Institutt for forsvarsstudier. Så som dere har skjønt med alle titlene og hvor de jobber, så skal denne delen av seminaret handle om utenriks- og sikkerhetspolitikk. Og det vi skal ta for oss er, hvordan burde vi forstå den æraen amerikansk utenrikspolitikk er i nå, under de siste presidentene? Hvilke muligheter har Biden de neste fire årene, og ikke minst, hvor går det transatlantiske samarbeidet, som jo er det vi alltid er opptatt av her i Norge? Så Bjørn Olav og Kari, dere skriver at det tradisjonelle grunnlaget for det transatlantiske sikkerhetsfellesskapet endres, også nå som Biden har tatt over for Trump. Så det er ikke bare et Trump-problem. Hva mener dere med det? Ja, altså, for å si det sånn, det transatlantiske samarbeidet er jo hele tiden en kontinuerlig endring. Men det vi vil komme til å se nå, vi har sett det helt siden Obama-administrasjonen, det var ikke noe som begynte med Trump. Det er altså en utvikling der USAs ledervilje svikter. Og det som det betyr i transatlantisk sammenheng, det er at de europeiske allierte og EU, som vi skriver om i artikkelen, vi må ta et større ansvar for egen sikkerhet. Det er noe som amerikanerne krever, og det er noe som europeerne selv ønsker. Nå er jo det sånn da at nå har jo EU de siste årene intensivert sitt sikkerhets- og forsvarspolitiske samarbeid. Man fikk den såkalte forsvarspakken i 2017 med flere initiativ. Det er mange sånne forkortelser her da, som er veldig sånn upedagogisk, men vi kan jo begynne med en CARD. Det er noe stopp for Coordinated Annual Review on Defense, som altså skal koordinere forsvarsplanleggings mellom de ulike deltakerstaterne. Så er det noe som heter permanent strukturert samarbeid, PESCO heter det på fint, som altså er en form for forsvarsintegrasjon organisert i, nå er det 47 prosjekt, som er altså forpliktelser til å forbedre den operative evnen, og ikke minst
dette med etablering av et europeisk forsvarsfond på 7 milliarder euro over perioden 2021-2027. Så her identifiserer dere en trend i amerikansk holdning til europeisk sikkerhetspolitikk som dere mener kommer fra Obama-perioden egentlig? Den er en langsiktig trend, men den ble ytterligere intensifisert under Trump. Mm. For det som karakteriserte Trump, i motsetning til alle foregående presidenter etter 2. verdenskrig, det er at han stilte spørsmål ved hele det institusjonelle grunnlaget som USA var med på å etablere i Europa etter 2. verdenskrig, både NATO og EU. Han mente at NATO var overflødig, og han omtalte til og med EU, som vi skriver i artikken, som en fiende av USA i handelspolitiske spørsmål. For det er litt sånn interessant å sammenligne Obama og Trump, og så skal vi jo gå videre og se på Biden. Og det gjør jo dere alle, fordi at dere husker sikkert at det var mye panikk i Europa når Obama ble valgt. Fordi han ble oppfattet som å ikke være like opptatt av det transatlantiske samarbeidet som alle tidligere presidenter. Og det var jo masse seminarer og kronikker om at nå vender USA seg bort fra Europa og mot da kanskje etter hvert Sørøst-Asia og Kina, ikke sant? Så det er en trend som lå der, men så kom Donald Trump, og da synes jeg det er viktig den presiseringen du fikk med, at det handler ikke bare om å fortsette en trend som startet under Obama, det handler om en på en måte vesensforskjellig holdning til USA sin rolle i verden og synet på det transatlantiske samarbeidet. Mm. Men så sa du også, det kan jeg spørre deg om, Kari, så sa du at det her er også noe Europa vil. Europa ønsker å ta mer ansvar for egen sikkerhet. Det har jo historisk vært veldig vanskelig, har det ikke det? Ja, det er riktig det du sier, Hilde, at det har vært historisk vanskelig for Europa å ta ansvar for egen sikkerhet. Men vi ser jo nå med denne forsvarspakken at de ønsker å styrke sitt samarbeid. Det de ønsker å oppnå er at det er med strategisk autonomi, altså at de ønsker å ta større ansvar for egen sikkerhet. Og målsettingen er jo at de ønsker å kunne opptre selv med selvstendige militære operasjoner, enten som en selvstendig aktør eller sammen med andre, som da NATO. Og vi har jo sett at det har vært problemer med mye med denne forsvarsplanleggingen som er grunnlaget til at de har disse tre initiativene. Men la meg spørre, for jeg kan ikke så mye om Europas side av det her. Er det sånn at det er noe de europeiske aktørene ønsker selv egentlig, eller handler det om at man ser at USA på en måte er i ferd med å trekke seg litt bort fra Europa, og at man derfor blir nødt til? At det er nødvendighetshensyn. Hvis jeg kan komme inn her, så er jo det sånn at det er jo veldig riktig det du sier. Altså du nevnte Obama i sted, som helt siden Obama-administrasjonen, som har snakket om en såkalt pivot towards Asia, altså en tyngdeforskyvning i amerikansk oppmerksomhet mot Asia, spesielt Kina, som vil bli den store utfordreren. Og vi legger jo en del vekt i artikkelen på akkurat den strategiske utfordringen. Nå er det ikke sånn at USA vil miste interessen for Europa, og hvis vi ser litt fremover nå med Antony Blinken som ny utenriksminister, så er jo han en sann transatlantist, og han er jo en person som vi i Europa kjenner godt fra før, siden han var viseutenriksminister under Obama i sin tid. Så det er viktig for USA å ha det europeiske allierte, og det er et sånn viktig punkt å ta i betraktning, for det er det som atskiller USA fra andre rivaliserende stormakter, enten det er Kina eller Russland, det er jo at USA har dette der globale institusjons- og alliansesystemet. Altså både Kina og Russland er jo loners, enstøing av internasjonal politikk. De har jo ikke noen allierte. Ingen av nabostatene deres er jo allierte. De har kanskje noen av disse stanlandene i Sentralasia da. Men det er det som atskiller, og det er det som er styrkemultiplikatoren for USAs globale makt. Det er jo nettopp dette systemet der. Og det er jo nettopp det systemet her som Blinken og Biden og den nye administrasjonen vil ta tak i da. Men vi må likevel, som vi begynte med å si i sted, si at
at Europa må ta et større ansvar for egen sikkerhet. Altså man snakker om altså at EU må ut. Om man vil eller ikke. Om man er tvunget til det. Problemet er, og det har blitt forsterket av koronakrisen nå, det er at det den økonomiske belastningen knyttet til å ta et sånt ansvar, og samtidig også den politiske belastningen, for det at man har nesten delegert sikkerhet til USA helt siden 1949. Det er også et lite poeng å ta med her. Ja, fordi hvis man tar innover seg det at mye av Europa delegerte sikkerheten sin til USA etter 2. verdenskrig, så er det ikke rart da at man da skjønner man hvorfor man fikk litt panikk når Obama ble president, ja. Fordi man hadde en følelse av at Europa var mindre viktig i hans verdensanskuelse. Og så er det jo heller ikke rart da at man fikk full panikk når Trump ble president, fordi da var det snakk om, som du sa, at USA nå satte spørsmålstegn ved poenget ved å i det hele tatt ha et NATO. Og det var ikke bare en realpolitisk analyse fra Donald Trump. Det handlet også om at han avviste det som tidligere amerikanske presidenter har vært opptatt av, nemlig det her verdigrunnlaget, det felles verdigrunnlaget som skal, visst nok har det blitt sagt, ligge under NATO og det transatlantiske sikkerhetssamarbeidet. Men da, så dere skriver i artikkelen, da kan jeg spørre deg, Kari. Formålet med artikkelen deres er å undersøke om vi ser en forvitring av det transatlantiske fellesskapet. Hva er svaret deres? Ja, vi ser jo i hvert fall at det er under endring. Vi knytter det opp til den lederskapskonflikten som vi har sett fra USA. At det er en gjensidig avhengighet mellom de to institusjonene, NATO og EU. Samtidig så ser vi at USA viser stadig mindre ledervilje til å fortsette samarbeidet, eller fortsette sin posisjon under NATO-samarbeidet, og en styrking av EU. Så på den ene siden så beveger de seg litt fra hverandre, men samtidig så øker jo også den avhengigheten mellom dem. Så det er der vi kobler det opp mot en sånn ambivalens, da hvor vi ser utviklingen i begge retninger. Så Bjørn Olav, hvordan ser dere for dere at dette utvikler seg da de neste 4 årene under Biden? Det er et veldig godt og veldig vanskelig spørsmål å svare på, men det vi kan si da, at det vi i Europa vil få en langt mer gjenkjennelig president, en presidentadministrasjon som inntar noenlunde de samme holdningene som pre-Trump, altså tidligere fra Obama og tidligere. Men samtidig må vi erkjenne det at ting har endret seg fundamentalt i transatlantiske relasjoner, nettopp knyttet til det som er det som vi skriver i artikkelen, nemlig at Europa må ta et større ansvar for egen sikkerhet. Biden må prioritere, altså han har sagt, nasjonsbygging på hjemmebane, fordi at situasjonen er jo prekær. Bare se hvordan Washington DC ser ut i dag. Og det er jo der, altså hans hovedoppgave blir å forsone en svært splittet nasjon, fordi at USA har fått et nytt syn på seg selv de siste årene. Det er blitt en langt mer multietnisk stat. Altså, det er ikke så dominert av det som det er kalt for WASP, altså White Anglo-Saxon Protestants, som tidligere. Så det må vi i Europa ta innover oss, at ting har endret seg fundamentalt. Og så hører vi stadig vekk europeere som etterlyser amerikansk lederskap. Jeg tror dine etterlysninger vil også fortsette under Biden til en viss grad, på bakgrunn av at USAs prioriteringer er annerledes nå enn det var tidligere. Så det går også en sånn ny sånn transatlantisk overenskomst som vi kan se vokse frem da. Da er vi egentlig inne på Johannes sin artikkel, fordi at nå har dere identifisert en slags endring i amerikansk holdning til Europa fra og med Obama.
Og det Johannes gjør i sin artikkel, som er kanskje litt provokativ for noen, er at han mener at vi må se Obama og Trump som to ulike versjoner av det samme fenomenet. Johannes, du skriver at Obama og Trump var to realister etter en lang liste med idealister som amerikanske presidenter. Og du skriver at mange vil stusse over og kanskje reagere på sammenstillingen av Obama og Trump, ettersom deres diplomatiske opptreden, retoriske stil og ikke minst analytiske refleksjonsnivå representerer to ytterligheter. Men nettopp fordi kontrasten til Trump er så påfallende, er det lett å overse hvor fremtredende egennyttig tenkning var hos Obama. Kan du forklare det litt og forsvare deg selv? Ja, jeg kan prøve. Altså, for det ikke noe tvil om at ved første øyekast så er kontrastene mellom Obama og Trump det mest påtagelige. Altså, de er større enn de sin tid var mellom på overflaten hvertfall, mellom Bush og Obama. Sånn at, ikke sant? Og det handler om at når vi lytter til dem, så ser vi i Obama en resonerende og balansert analytiker, som ser kompleksitet og alt det her, og som så å si appellerer til hodene våre. Og mens hos Trump så er det mye mer en sånn demagog som sender ut korte Twitter-meldinger og kjennetegnes av veldig grove forenklinger. Sånn at ved første øyekast, som sagt, så er det veldig store forskjeller, og det er jo også personlighetstrekksforskjeller mellom dem. Men hvis man løfter blikket litt da, og bruker noen av de liksom analytiske kategoriene som ofte anvendes for å forstå hvordan amerikansk utenrikspolitikk blir til, så er det liksom denne, som du antyder, Hilde, det finnes en slags sånn idealisme-dimensjon, og det finnes en realisme-dimensjon. Og på den idealismeaksen går også på en måte fra en slags sånn offensiv, vi skal spre amerikanske verdier, vi skal misjonere og være utadvendt og være aktivistiske, eller på den andre siden litt mer passive, vi skal perfeksjonere unionen og rendyrke en slags sånn der eksemplarisk passivitet som andre kan herme etter. Det er liksom kontrastene på idealistaksen. Mens denne realistaksen eller dimensjonen da, går jo også fra de som er defensive, litt mer sånn varsomme med å bruke det militære virkemidlet, status quo-orientert, tenker at nå har vi det bra nok, til de som er mer aktivistiske igjen og bruker militærmakten mye, utnytter, vil være frem på hele tiden og er maktmaksimerende. Så det er liksom offensive realister og defensive realister, det er offensive idealister og defensive idealister, for å si det litt enkelt. Og hvis man da ser på sammenligner av de fire siste presidentene, begynner med Clinton, så var han på en måte en offensiv idealist. Altså, han ville strategy of enlargement, het jo liksom sikkerhetsstrategien hans, og ønsket, altså han er kjent for denne NATO-utvidelsen, selv om den har også noen realpolitiske begrunnelser, så er det ingen tvil om at utfordringene for de første statene som ble innlemmet da, sto i kø, og at det påførte USA en ny byrde. Men likevel, Clinton hadde sterke idealpolitiske elementer, og var jo en av dem, eller en slags sånn foregangsmann for humanitære intervensjoner og sånn. Mens han som realist var mer tilbakeholden og status quo-orientert. Det blir jo litt sånn skisseaktig da, mens Bush var jo både en iherdig, offensiv idealist, ville spre demokrati rundt i verden, ikke sant? Så på det som bolverket mot terrorisme, og var ekstremt villig til å bruke militærmakt, så han var også en liksom offensiv realist også. Og så gikk, ikke sant, eller begge disse krigene, altså hele krigen mot terror og sånn, ble veldig på en måte militarisert. Så kom Obama og representerte noe nytt, ikke sant, skulle være, var jo
var jo, skulle avvikle disse krigene, så han var mye mer, og mye mer innadvendt orientert, også idealpolitisk, vil jeg mene da. Selv om han var med til Libya og styrte Gaddafi og sånn, og det hadde i hans øyne, tror jeg, en idealpolitisk begrunnelse, så ville Obama aller mest, som Bjørn Olav var inne på, bygge nasjonen hjemme, nation building at home. Så han var liksom en, sånn jeg tolker han, en defensiv idealist og en defensiv realist. Og bak alt det Trump har sagt og i og for seg gjort, så er han litt på samme, i samme felt i firefeltstabellen. Han er også en defensiv idealist, altså han blåser jo kort og godt i at USA skal være et idealistisk fyrtårn i verden. Tvert om så mener han jo at alt USA har gjort for andre har vært en slags utnyttelse av dem. Og selv om han er litt sånn, ofte slår litt på stortromma, så har han jo også heller egentlig ikke utnyttet det amerikanske militærapparatet. Han har også på en måte, altså folk kaller han litt sånn isolasjonist for en grunn, sånn at min liksom litt forenklede konklusjon er at det er mye likt mellom Obama og Trump i utenrikspolitikken. Og det er jo litt det Bjørn Olav og sånn er inne på også, når han, og Kari her, når de snakker om at det er en slags sånn strukturell glidning i retning av at Amerika ser hen til Asia, og at det gjør at så å si Europa detroniseres som så å si øverst i USAs prioriteringshierarki. Altså det er det ikke noe tvil om. Og den føringen, den vi også, den var Obama underlagt, og den var Trump underlagt, og den kommer også Biden til å være underlagt. Men jeg synes nok, eller nå, du får gå videre da, men altså, når det er sagt, så er det ikke sikkert at forvitring av det transatlantiske er det mest treffende ordet, tenker jeg. Altså fordi, til tross for at USA vender blikket mot Asia og sånn, så er det jo fremdeles veldig mye som, altså interesser, som gjør, ikke minst når denne stormaktsrivaliseringen er litt tilbake, som gjør at USA vil fortsette å ha interesser i Europa, og det er jo dere også klar over, men det er jo noe med at nå har NATO brukt 70 år da, drøyt det, på å forsøke seg på forsvarssamarbeid, og det er jo ganske vellykket, og det er langt mer vellykket enn det Europa har fått til alene. Sånn at jeg tror mange europeiske stater ønsker USA som en viktig tilrettelegger for det forsvarssamarbeidet fremdeles. Det var et langt og sikkert litt rotete svar, altså, men poenget står seg at det er nok noen litt flere likheter enn det som kommer til syne ved første øyekast mellom Trump og Obama. Det står jeg for Johannes sin artikkel, jeg håper alle går inn og leser den, særlig dere som er studenter, for det er veldig fascinerende. Det er sånn dypdykk i gamle debatter egentlig om amerikansk utenrikspolitikk, og det at du bruker begrepene idealisme og realisme i seg selv er på en måte litt fascinerende, for det er jo en debatt som på en måte går tilbake til mellomkrigstida i amerikansk utenrikspolitikk, og det er så mye vi kan ta for oss der. Men det, siden vi ikke har så mye tid i dag, og siden vi skal snakke om Biden også, så hadde jeg lyst til å spørre deg hvor du vil plassere Biden her. Fra og med i dag så håper jeg vi skal snakke mye mer om Biden og mye mindre om Trump. Og da lurer jeg litt på hvor du tror Biden faller på de her aksene dine. Ja, altså... Det er et godt spørsmål. Altså, jeg tror ikke... altså, som sagt, altså, spørsmålet om realist eller idealist er liksom ikke noe enten eller. Men, og presumsjonen min, som du merker, er at for alle amerikanske presidenter så er det på en måte USA først. Altså, det var Machiavelli og ikke Trump som fant opp den doktrinen. Så det er liksom utgangspunktet mitt. Og så tenker jeg at det er jo... eller som jeg tar opp i denne artiklen, så er det egentlig
fem slags sånn dimensjoner, og den ene er at man, det er lett å gjøre for mye ut av at amerikanske presidenter tenker på ivaretagelsen av andre staters interesser, og Biden kommer, særlig fordi situasjonen er som den er, til å også tenke på USA først. Men jeg tror han likevel har jo flere sånn personlighetstrekk som minner om Obama, og Bjørn Olav var jo helt rett i at normaliteten diplomatisk vender jo tilbake. Altså frykten for overraskelser ved neste toppmøte, den blir dramatisk redusert ved dette her. Og det er ordentlig sjokkert, altså altså disse memoarene til John Bolton og sånn, det har jo vært dramatisk lesning, altså. Så det kommer jo ikke til å fortsette, så sånn sett blir forskjellen merkbar. Men så tror jeg også det, fordi overfloden i USA ikke er som den en gang var, og fordi man har så store sikkerhetsbekymringer i Asia, så tror jeg også det kommer til å være av betydning. Det er særlig for dette med altså rollen USA kan ta som leder og viljen deres til å påta seg det. Altså det er det som har liksom kjennetegnet til USA så, altså siden, ja egentlig, altså for oss siden avslutningen av 2. verdenskrig, at de har vært der og påtatt seg en byrde som har vært uproporsjonal, og da har vi andre kunnet hjelpe til, og det er nok annerledes nå. Så altså, jeg vet ikke om det var begynnelsen på et svar, jeg. Jo, for altså det, jeg tror mitt instinkt forteller meg på en måte at Biden egentlig tilhører, sånn som du sa i sted, Johannes, Clinton-Bush-æraen i amerikansk politikk. At hans utenrikspolitiske instinkter tilhører dem. Men så har vi da levd gjennom, ikke sant, 8 år med Obama og 4 år med Trump, og han tar over et land som har enorme utfordringer innenrikspolitisk, og også store utfordringer utenrikspolitisk, fordi at de 4 siste årene har vært til dels tapte år. Så det jeg er litt sånn spent på er, jeg tror at Biden, for å være en suksessfull president, både innenrikspolitisk og utenrikspolitisk, er nødt til å til dels dempe, kanskje, sine instinkter, sine offensive idealistiske instinkter, kanskje, som jeg vil tro at han til dels har, selv om det er litt sånn mixed record når det kommer til det som vicepresident under Obama, fordi at verden har endret seg så utrolig mye, og det er jo også det som er fascinerende med Biden. Han er jo 78 år, han har levd liksom 3 politiske liv i USA, og de strukturelle rammebetingelsene har på en måte endret seg i de periodene. Han våkner jo opp nå til et ganske annerledes USA, og en ganske annerledes verden. Og da blir det for meg interessant å se hvordan hans, kanskje de gamle lærdommene og de gamle instinktene, hvordan det balanseres med den nye inputen som kommer nå da. Vi kan kanskje til slutt bare ta en runde, jeg kan begynne med Bjørn Olav, om du tror at det i hele tatt er mulig for Biden de neste 4 årene å bli en god president. Er betingelsene til stede? Altså, de personlige betingelsene tror jeg absolutt er til stede, men jeg tror overhovedet ikke han vil være i stand til å hele den politiske situasjonen på det innenrikspolitiske området, fordi den er veldig splittet nå. På det utenrikspolitiske området så gjenstår det litt å se. Det er veldig interessant disse kategoriene til han Johannes her, hvordan vi kan plassere Biden her inn. Jeg vil nok plassere, jeg vet ikke om du er enig med meg, Johannes, men Blinken som utenriksminister er jo en type, mer type idealist, vil jeg tro, enn en realist. Jeg vet ikke om du er enig i den beskrivelsen, utenfor det som jeg har sett av Blinken i alle fall. Så det er kanskje det jeg vil si da. Også litt i forlengelsen av det du snakker om, det med sikkerhetsfellesskap i sted, Johannes. Altså det er jo at for oss som er statsvitere så er det et interessant teoretisk begrep. Altså det ble oppfunnet av Karl Deutsch i sin tid, som gikk også på stabile forventning og fredelig konfliktløsning. Og det som karakteriserer sånn stabilt, som er sånn sikkerhetsfellesskap, er jo ikke bare et interessefellesskap, men også veldig stor grad et verdifellesskap.
Og der tror jeg at Biden, for å svare på, rett på spørsmålet, vil være på en, en langt bedre president enn forgjengeren. Nå skal ikke det så veldig mye til da, men at vi får en president nå som er gjenkjennelig i Europa, samtidig som vi i Europa må erkjenne at situasjonen over Atlanterhavet er endret. Men jeg tror ikke på at det blir noen forvitring av det transatlantiske sikkerhetsfellesskapet. Og det skriver vi heller ikke i artikken vår. Vi er litt sånn ambivalente i forhold til akkurat det, om det er en forvitring eller ikke, men at det er en kontinuerlig endring, og det er også en viktig teoretisk debatt da. Både vi kan bruke rasjonalistiske og sosialkonstruktivistiske tilnærminger her, selvfølgelig. Så det er litt sånn der, hvilket teoretisk utgangspunkt du tar som gir med på hva slags type svar du vil få da. Men Kari, hvis du er enig med meg, det er kanskje du er enig, at det er ingen som har hatt en vanskeligere jobb innenrikspolitisk og utenrikspolitisk siden Franklin Roosevelt tok over i 1933. Er det i det hele tatt mulig for Biden å bli en god president de neste fire årene? Jeg er jo på langt vei enig med Bjørn Olav at han har jo med seg historikken fra det som har skjedd tidligere. Og det får han på en måte ikke gjort så mye med nå. Så er det derfor jeg jobber videre da, og da har han jo de forutsetningene som person til å bedre en del av de kanskje skandalene som oppstod med Trump. Og han er nok en mer sånn forsonende president, det vil jeg tro. Men derfra til at vi kan forvente en revolusjon, det tror jeg nok ikke. Og så sitter vi jo her da på andre siden av Atlanteren og vet at om fire år så kan det være en ny versjon, en annen type Trump som blir valgt inn som president. Så en av de tingene vi på en måte har mistet med, i og med at Trump ble valgt, er jo at vi ikke lenger kan forvente stabilitet og kontinuitet i den amerikanske tilnærmingen til internasjonal politikk og til sikkerhetspolitikk. Men da gir jeg siste, lar jeg deg også få lov å svare, Johannes. Tror du det går bra de neste fire årene for Biden? Ja, men jeg tror han vil lykkes med å sånn å si, reetablere, i den grad relasjonen ble svekket i løpet av de fire siste årene, reetablere relasjonen til de viktige allierte. Det er ganske overbevisende, sånn at utenrikspolitisk så kommer det til kommer han til å lykkes med det. Og så får man se, det er jo utfordringer der, men innenrikspolitisk er jeg litt sånn mer i tvil, der virker det som det er, og det kan jeg ikke nok om, dette er jo ditt bord, Hilde, og der virker det som om konfliktlinjene er veldig uforsonlige, og da hjelper det ikke at du har en forsonlig innstilt president. Det er kanskje en viktig betingelse, men jeg har følelsen at dette stikker dypere enn som så. Nå går jeg litt utover så å si, min intellektuelle komfortzone, for det, jeg kjenner ikke nok til alle de strømningene som liksom kulminerer i dette kongressopprøret, for eksempel. Det taler jo sitt tydelige språk om hvor dypt det stikker, og det tyder også på at utfordringen er temmelig formidabel for en president hvis han skal forsøke å bilegge de stridene der. Så jeg er mer, kort sagt, optimist på vegne av amerikansk utenrikspolitikk og litt mer usikker med hensyn til hvordan man skal gjøre det innenrikspolitisk. Og det var en veldig fin avslutning, Johannes, fordi det er jo det vi skal snakke om i neste del av seminaret. Da skal vi ta for oss de her store demokratiske innenrikspolitiske utfordringene som USA har, og som dere jo korrekt sier, kan til dels gjøre det vanskelig for Biden å få til det han ønsker å få til. Men da sier vi tusen takk til Bjørn Olav og Kari og Johannes. Takk skal dere ha. Tusen takk. Veldig hyggelig. Ja. Tusen hjertelig takk. For å diskutere valg og demokrati har jeg med meg Vårin Alme, forsker ved Forsvarets forskningsinstitutt og kommentator ved nettstedet amerikanskpolitikk.no. Vårin har skrevet en artikkel som til dels forklarer hvordan en 78 år gammel mann som heter Biden
klarte å bli demokraterne sin presidentkandidat i 2020, når det var så mange andre gode kandidater. Fordi en viktig del av forklaringen her handler om et begrep som på engelsk heter electability, som vi på norsk kaller valgbarhet. Kan du forklare det? Ja, og det var jo et fryktelig stort spørsmål helt sånn off the bat, men vi prøver. Det er mye å på en måte pakke ut her. Så helt sånn formelt og konkret så betyr jo egentlig bare valgbarhet hvem som er egnet sånn formelt til å stille. Så for eksempel nå, med riksrett muligheten for Trump, så er jo håpet til mange å gjøre Trump formelt uvalgbar for resten av livet, ikke sant? Altså fra at han har muligheten til å stille og inneha altså offentlige verv da. Og i USA så er det noen sånne tekniske krav til å kunne stille til valget i det hele tatt. Altså du må være såkalt naturalized citizen, eller natural born citizen. Du må være over 35 år, du må ha bodd i USA i 14 år, og så videre og så videre. Men selvfølgelig så er det jo ikke altså de formelle delene ved valgbarhetsbegrepet man sikter til når man sier at valgbarhet var noe av grunnen til at Joe Biden vant i 2020. Da er det heller ikke den tanken om at ja, altså, den valgbare kandidaten er den flest velgere egentlig ønsker seg, men det er noe annet. Det er et eller annet ymse, en eller annen x-faktor, et eller annet, som gjør at velgere og presse og aktivister og andre kandidater tenker at denne kandidaten er mer egnet enn andre til å vinne valg. Og dette valgbarhetsbegrepet i det amerikanske valgsystemet er jo da relevant i nominasjonsfasen av valgkampen. Da snakker vi om at partiene, men også velgerne, ønsker å nominere den beste kandidaten, det vil si den kandidaten som har størst sjanse til å slå det andre partiets kandidat i hovedvalget. Så det er en slags forventningsgreie, sant? Man skal prøve å finne ut hvem er det som kommer til ved neste valg, altså i hovedvalget, og har best sjanse til å vinne. Og så er det noen ganger i amerikansk historie at dette valgbarhetsmomentet har vært ekstremt mye viktigere enn andre. Så noe av hele poenget med å ha en nominasjonskamp, som jeg håper vi kan snakke litt mer om i dag, det er jo nettopp å finne den der valgbare kandidaten. Så det vil si at vi kan ikke bare tenke at valgbarhet er noe sånn problematisk i seg selv. Det er jo hele poenget. Men så er det noen utviklingstrekk både ved valgsystemet som har gjort det problematisk, og så er det noen ganger i historien som man ser at valgbarhet rett og slett tar helt over og drukner ut andre type hensyn, og dermed skaper en hel rekke demokratiske problemer, da. Fordi at du har en kjempeinteressant artikkel hvor du problematiserer det og kritiserer det. Fordi at, sånn som du beskriver det, så det på en måte hopper over i det du kaller for valgbarisme. Fordi at det handler ikke om at de demokratiske velgerne i nominasjonskampen stemte på den kandidaten de trodde var den beste kandidaten. Sånn, med hensyn til hvem kommer til å bli den beste presidenten, hvem kommer til å ha den beste politikken, hvem er best for landet. Det var ikke det det handlet om. Det var hvem tror dem at alle andre kommer til å stemme på, sånn at vi slår Trump. Ja. Men hvorfor er det et problem? Ja. Så åpenbart så tenker du som velger når du står overfor en situasjon som mange gjorde i 2020, der man hadde fått et sjokk i 2016. Man mistet kanskje fullstendig tillit til sine medborgere og til systemet og til muligheten til at man kunne altså, vinne valg med den man selv tenkte var best egnet. Så er det kanskje ikke så unaturlig, heller ikke så egentlig problematisk, at mange tenker nå må vi finne ut hva alle andre stemmer på for å øke sjansen for at vår kandidat vinner. Og at mange da så seg rundt etter en som for det første lignet på andre som har blitt altså presidenter tidligere, men hvite, kristne, riktig nok katolikk i dette tilfellet, men det gjorde man også med Kennedy. Altså en som ligner på den gamle type vinnerkandidaten, og som også da kan nå fram til det som viste seg å være viktig i 2016. Altså en som kan nå Obama-koalisjonen, altså hvite arbeidere, men også en stor koalisjon av etniske minoriteter. Og så blir det selvfølgelig et problem dersom man går så langt som velger til å fullstendig nedprioritere sine egne genuine overbevisninger, fordi at man tenker at det er mye viktigere å bare få inn vårt partis kandidat enn en vi faktisk liker. Og så sier jeg ikke at det er tilfelle for alle, men meningsmålinger
i nominasjonskampen i 2020 viste at flertallet av velgere brydde seg mer om valgbarhet enn om noe annet. Og det har vi har sett det, som jeg nevnte, noen ganger tidligere. Man så det i 2004 til en viss grad. Da var på en måte den viktigste tingen for mange velgere var å velge en som kunne slå Bush. Og det var også noe av grunnen til at John Kerry vant nominasjonen, ikke sant? Så at han fikk spørsmål i debattene og sånn, om liksom, hvordan skal du unngå at vi får en ny Mondale, en ny Dukakis, at du taper mot denne republikanske på en måte, maskinen. Man så det litt også i 2012, da Romney fikk lignende spørsmål. Og det man ser av likhetstrekk da, mellom disse periodene, er jo selvfølgelig at du har dette er etter første periode for en president. Det andre partiet er preget av en ekstrem misnøye med det styret som sitter. Og vil ikke tape for andre gang. Og har også kanskje en liten sånn desillusjon da, rundt har vi i det hele tatt sjansen til å vinne her? Så jeg tenker jo at når det går såpass langt, og særlig som det har gjort i 2020, så skaper det problemer både rundt altså, hva slags mandat har egentlig Joe Biden. Sant? Altså, er han bare valgt fordi han ikke er Trump? Er han valgt fordi man tenkte at han kunne vinne? Altså, punktum. I så fall, som blir kjempepolitikken hans. Ikke sant? Men så er det også noen ting som gjør at det ikke nødvendigvis trenger å bli sånn. Altså, han er en overgangsfigur, har han sagt selv. Altså, han kommer ikke til å sitte to perioder, det vet du jo. Men vet vi ikke det? Prediction. For det vet, det er spent på det selv. Men det, put a pin in that one. Men det her er det som er så interessant, fordi at det, som du sier, det er vi er nødt til å se 2020-nominasjonen i den konteksten den var i. Og konteksten var jo at fire år før så hadde demokraterne nominert den første kvinnelige presidentkandidaten fra de to store partiene. Og det var en følelse av at man videreførte det historiske man hadde startet med Obama. Og da hadde man jo klart det. Man hadde klart å nominere og vinne med den første svarte presidenten. Og nå skulle man gjøre det en gang til, men med den første kvinnelige presidenten. Og den skuffelsen når man da tapte var jo enorm. Og jeg tror jo at litt av det som bidro til den ekstreme valgbarismen vi så i 2020, er at det var en sånn uttrykk for et slags sånn posttraumatisk stresssyndrom som demokraterne led av siden 2016. Ja. Fordi at det, og det her er jo det som er så fascinerende, at sånn her er det jo vanligvis ikke demokraterne oppfører seg. Det var, fall in love. Ikke sant? Ja, Bill Clinton sa jo, Democrats want to fall in love, Republicans just fall in line. Og det var Bill Clinton som sa det da, så vi kan jo ta det for med litt klippesalt, men det handler da om at demokraterne ofte er mer opptatt av å føle at man liksom har funnet riktig person, og at denne personen står for alt jeg står for. Skal jeg ikke ta på mikrofonen min, my bad. Mens republikanerne er flinkere til å tenke strategisk, og til å på en måte holde linja da. Og det var jo helt motsatt i 2020. Men du kritiserer på mange måter demokraterne for det, fordi at det har noen problematiske demokratiske konsekvenser. Mens, og jeg ser den, men jeg er litt der at jeg tenker man må også berømme demokraterne for på en måte ha klart å for en gang skyld samle seg, tenke strategisk og holde linja i møte med det som jeg mener jo er en stor, har vært en stor sikkerhetstrussel mot USA, nemlig Trump som president. Ja. Ja, og det var det jeg var litt inne på med, altså at det er jo helt forståelig at man tenker sånn nå. Og det er heller ikke sikkert at det er en trend. Det kan hende at dette er et unikt øyeblikk i tiden. Men samtidig, altså, det reiser noen betenkeligheter rundt den demokratiske prosessen i seg selv, og hva som har brakt oss hit. Og det er jo litt inne på i artiklen også, at ja, valgbarhet har alltid vært et moment i amerikanske presidentvalg, det er ikke nødvendigvis problematisk i seg selv. Men det som egentlig historisk har endret seg, det er at altså, med reformene på 70-tallet hos det demokratiske partiet, som også spilte over til det republikanske partiet, I nominasjonsprosessen, så fikk man en forskyvning av ansvaret for å vurdere hva som gir valgbarhet fra partiet, og mye mer over til velgerne, men også da politiske aktivister, presse og så videre. Nå skulle det være opp til dem, og gjerne da opp til 15% av befolkningen i Iowa og så New Hampshire, ikke sant? Og avgjøre hvem som var den valgbare. Så, og etter disse reformene på 70-tallet,
eller 60 overgangen 60-70-tallet. Så fulgte en rekke sånn egentlig tilfeldigheter som fikk masse å si for nominasjonssystemet. Fordi man skjønte at kanskje gikk vi litt langt, kanskje gikk vi en litt sånn hyper... Må ikke demokratisere for mye. men nesten sånn hyperdemokratisk retning, ikke sant? Altså, i USA i dag så er det jo helt tatt for gitt at det er jo det demokratiske er jo å åpne nominasjonsprosessen, sant? Det er jo velgerne som skal nominere. Det er noe annet ville vært fullstendig, ikke bare udemokratisk, men antidemokratisk. Men ser man til andre land, som for eksempel Norge, så er det jo ikke sånn i det hele tatt. Her er det jo tatt for gitt at åpenbart trenger du en eller annen slags check, en fagfellevurdering av de kandidatene. Det er det mest nærmere du noen gang har sagt. Og det er ikke mitt begrep der. Det er en som heter Sundqvist som har skrevet om the loss of peer review i nominasjonsprosessen. Og vi ser jo det i 2020 var jo en interessant, 2016 var en interessant eksempel på det, fordi at det republikanske partiet enten ikke klarte eller ikke ville, var å på en eller annen form for måte blokkere eller stenge ut Donald Trump, sånn at han ikke klarte å oppnå nominasjonen. Ja. Mens det klarte demokraterne, både i 2016 og i 2020, ved at de klarte å på en måte stenge ut eller blokkere veien for Bernie Sanders, og det er ikke det ment å følge med. Det er ingen konspirasjonsteori om elitene i det demokratiske partiet, men det handler om at man klarer å koordinere seg selv og velgerne til å at man ikke da får en kandidat som man som partiet selv ikke kan stå for. Ja, og selvsagt så har partiet fremdeles noe makt, åpenbart. Men vi vet jo heller ikke, hadde de klart å stoppe Bernie Sanders hvis han var altså, mer populær enn Hillary Clinton? Altså, partiet ønsket seg vel også Hillary Clinton i 2008, for eksempel, før de så at Obama har åpenbart en styrke her som vi som gir mye mer valgbarhet, der vi tenkte at han var uvalgbar. Sånn at det jeg tenker jo det at nå er det jo en hel teori rundt dette the party decides, ikke sant? Altså du har at partiet fremdeles har all makt egentlig da, selv om de formelt ga den fra seg. Men 2016 er jo et veldig overbevisende case i motsatt retning. Ja. Og selvfølgelig har partiets evne til å forutse hva som kommer til å skje, til å få kandidater til å droppe ut, som Obama fikk Bernie, altså fikk Pete Buttigieg og Amy Klobuchar til å gjøre i 2020. Eller Biden klarte å få dem til det, ikke Obama. Vi vet ikke. Men var det ikke en greie om at Obama tok en telefon rundt? Det kan godt være at det var en telefonsamtale der. Men ja, de har fremdeles den makten, men 2016 var et case der hvor altså, de kandidatene partiet likte minst, sant? Altså, Ted Cruz, Ben Carson, Donald Trump vekselvis gjorde det best for meningsmålingene gjennom hele nominasjonsprosessen. Sånn at da, altså når folk, jeg har sett, nå er det mye skriveri rundt omkring i mediene og andre steder om at USA er ikke lenger et demokrati i ordets rette forstand, og det er i stor grad på grunn av valgmannskollegiet og alt disse tingene her. Ja, det er jo for så vidt sant at valgmannskollegiet har masse demokratiske problemer ved seg, men man må også få med seg det aspektet som kommer i forkant av hovedvalget og valgmannskollegiet, og det er jo en sånn form for sånn hyperdemokratisk prosess, der velgere har så mye makt i forhold til hva vi ser i alle andre demokratiske valgprosesser. Og jeg tenker jo at den kombinasjonen, du har et system som legger opp til outsidere, legger opp til grasrotstøtte for noen kandidater, og ikke nødvendigvis de som har flertallsstøtte, sant? For det var 17 kandidater i 2016, støtten splittet seg mellom alle disse kandidatene. Men du har det i forkant, og så har du et valgmannskollegie. Og i noen tilfeller så kan det rett og slett bli en liksom giftig kombo, tenker jeg. Og det har jo da noen interessante konsekvenser, fordi at vi snakket litt om det her med posttraumatisk stresssyndrom fra 2016 til 2020. Og så sa jeg at det var jo, hvis man er enig med meg i at Donald Trump har vært en sånn, i konteksten av presidenten, unik trussel mot sitt eget land, så er det bra at demokraterne klarte å bli enige om en kandidat som viste seg å være ekstremt valgbar. Han vant jo en stor seier, særlig antall stemmer. Men samtidig så var det mange andre veldig gode kandidater, åpenbart veldig kyndige kandidater, som det knyttet seg veldig mye opp, forventninger til. For eksempel Elizabeth Warren, som du kanskje spekulerer litt i, om kan da ha vært et slags offer for denne valgbarismen, i og med at den eneste gangen man nominerte en kvinnelig kandidat, 4 år før, så gikk det til
ut, jeg kan ikke si det jeg hadde tenkt å si, men det gikk ikke bra. Så da kan jo man da spekulere i at denne valgbarismen har da på en måte skjaltet ut veldig gode mulige kandidater, og at man også, og således får man en 78 år gammel hvit mann. Ja. Og det er et problem i seg selv, men det er jo heller ikke et unikt problem at noen straffes ved å velge feil øyeblikk, sant? Altså det er jo kanskje den største dyden i politikk å vite, altså ha den timingen da, vite når du treffer tidsånden. Ja, Joe Biden er egentlig verdensmester i å ikke treffe tidsånden, men til slutt så gikk det. Third time's the charm. Yeah. men altså det må du jo virkelig, og jeg tror jo, som jeg også skriver om, at Elizabeth Warren hadde vært en utrolig god kandidat, og, altså hun var en utrolig god kandidat, men hvis hun hadde truffet tidsånden bedre, ikke sant? Altså, dette var ikke året der demokrater hadde lyst til å ta en sjanse, og for dem så var det å velge den første kvinnelige kandidaten en sjanse, og en som var veldig nært på etter en kvinnelig kandidat hadde tapt i 2016. Så jeg tror ikke nødvendigvis det ville straffet seg for henne i et annet valgår, men med, altså man kjemper jo alltid den siste krigen, ikke sant? Det siste valget er det som er frisk i minnet, og det man gjerne har lyst til å unngå feil det fra. Og sånn sett så var timingen kanskje litt sånn katastrofal da for Warren. Men da må vi de siste minuttene, vi må snakke om Biden, og du sier altså da at no way blir Biden til å sitte i to perioder. Ja, nå skal jeg være on the record. Min forventning er jo at han ikke stiller igjen. Og jeg tenker jo altså mandatet hans nå, det er å få USA på rett kjøl så godt han kan, og være det han selv har sagt er en overgangsfigur, og prøve å på en måte stake ut en kurs for det demokratiske partiet, og komme egentlig rydde opp. Men er du uenig? Nei, altså, jeg er litt sånn, når man ser hva makt gjør med folk, og når man først, altså Biden hele livet har strevet etter å sitte i det hvite huset, og nå kommer han til å sitte der. Mm. Og om han da er i form etter 4 år, så tenker jeg at da skal det en uvanlig selvdisciplin til, som man ofte ikke ser hos politikere, til å si fra seg den enorme makten som Johan har, og bare villig si, ok, nå, det var 4 fine år. Go ahead, Kamala. Ja. Jeg er nysgjerrig på om man klarer å frivillig gi fra seg posisjonen som verdens mektigste politiske aktør, dersom man er i form til å fortsette. Men det er jo en stor asterisk. Jeg kan ikke uttale ordet asterisk. Asterisk? Anyway. Ja. men, og det er et veldig godt poeng. Samtidig så har jo Biden gjort det før, sant? Altså, nå mistet han jo sønnen sin i 2015, og mange ønsket seg et Biden-kandidatur i 2016. Og det var selvfølgelig en spesiell omstendighet, men det å gjøre det, og si nei, når så mange ønsker seg ham som arvtaker, kan jo kanskje tyde på at han er i stand til å gjøre det, da. Man må øve seg på å si fra seg makt. Men gitt de enorme utfordringene som Biden nå har, jeg spurte det, de andre bidragsyterne om de trodde at det i hele tatt var mulig for Biden å gjøre en god jobb, gitt hvor store utfordringer USA har innenrikspolitisk. Hva er dine tanker om det? Så selvfølgelig. Altså, han har nå kanskje i best, altså, kanskje 2 år, sant, med flertall i kongressen. Kanskje mister han det i ett eller begge kamre etter 2 år. Dermed må han prøve å nå, tror jeg, en ekstremt vanskelig balansegang gjennom å få noe gjort. Ikke miste sin egen venstre fløy, ikke miste sjansen til å beholde flertallet i 2022. Det i seg selv er en tall order. Men samtidig så skal man ikke, tenker jeg da, underkjenne den makten det ligger i å ha en president som ønsker å forsone. Intensjonen betyr noe, sant? Og vi vet jo at Biden er i en veldig sånn unikt, altså en unik posisjon da, både som en som hadde altså 47 år med erfaring i kongressen, og som hadde som ansvarsområde under Obama-administrasjonen både å være kontaktpunktet med kongressen, men også ha liksom utenrikspolitikk for øvrig som felt. Og vi vet altså, at den kompetansen pleier man rett og slett ikke å ha som president, i hvert fall i nyere tid. Du hadde Bush senior og så videre, men det å kunne såpass mye om hvordan ting fungerer, ha så mange relasjoner både i kongressen, men også med verdens ledere. Han er på en måte unikt godt
situert som person for å bli en god president, men med de vanskeligste omstendighetene ja. Siden kanskje 1933. Ja. Jeg er enig med deg i at Biden har ikke 4 år på å, være, på å få noe gjort. Han har 2 år på å få noe gjort. Det vil ikke være rart om han tappte kongressflertallet i det første mellomvalget. Og da tilsier det jo at Biden og demokraterne burde være ganske ambisiøse de neste 2 årene. Men da, hvor ambisiøs kan de være uten å miste denne forsonende tilnærmingen da? Og Biden har jo sagt at han ønsker å ha med seg republikanske stemmer i kongressen for sine lovforslag, som er en sånn type herlig naiv tilnærming som vi får se om funker eller ikke. Ja. Ja, altså, men altså, det blir en ekstremt spennende periode nå. Sant? Altså, vi ser, vi alle venter på at dette kommer til å gå dårlig. Men jeg tenker jo at det ligger en kraft bare i det. Lave forventninger, ikke sant? Altså, det var jo noe av Obamas største svakhet, at han hadde så vanvittig høye forventninger knyttet til seg, og utrolig vanskelige omstendigheter med en finanskrise og kriger som tilsynelatende er uendelige og i det hele tatt. Nå har du en litt lignende situasjon, kanskje bare enda mer prekær, men en helt annen situasjon der hvor mandatet til presidenten er et helt annet. Ikke sant? Han kommer inn med lave forventninger for å slukke branner. Ja, det var optimistisk syn på. Velkommen til 4 år med brannslukking. Happy Inauguration Day, Biden. Tusen takk til deg, Marin Alme. Takk. Og takk til dere som så på.